Alright, hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så er jeg tilbake på den magiske øya. Episode 1 ble tatt imot kjempegodt av dere, og det gjør meg kjempeglad. Som en YouTuber så er det veldig viktig for meg at dere liker underholdningen jeg lager. Så siden sist gang så har ikke jeg gjort så veldig masse. Jeg har basically bare tatt og hentet alle dyrene som lå spredt rundt. De har tatt og flyttet det til en innhenning, som dere ser her. Her har jeg søvvann, kyllingene, eller hønene, grisen, grisene, æslene og kuene. Og alle hullene borte her er tettet igjen, rett og slett. Og så har jeg tatt og fortsatt det litt mer på gruva, så jeg har fått en del cobblestone. Så det er superb. I dag så må vi ta og lage en vetefarm, på grunn av at vi må parre dyrene her. Vi må få mer og mer dyr, så vi kan få mer og mer mat, og så leather, og så masse ull, og det skal bli kjempestort, træfarmen der. Jeg har suttet opp en bitteliten træfarm, bare noen saplings egentlig. Enkelt og greit, det var ikke noe kompliserte greier. Men det er strålende. Så jeg tenker at jeg skal ta og starte her. Her tenker jeg at jeg skal ta og lage min første vettefarm. Så hvis jeg graver ned ett hull her nå. Og hvis jeg har vann her, en vannkilde i midten her nå, så går den 4 ut. 1, 2, 3, 4, da går den der. Og så har vi 1, 2, 3, 4, går den dit. Og så må vi vel line opp med alt det her. 1, 2, 3, 4, der. Og så en her. 1, 2, 3, nei, det blir her 1, 2, 3, 4, sånn. Skal vi se, det har vi der. Og så har vi vel den siste som skal bli plassert her, som vil da si at jeg må da fjerne litt annet av den her. Hvis jeg da ser meg godt noe om, så kan jeg faktisk fjerne hele den her. Den trenger faktisk ikke å være der når jeg ser meg godt om. Så akkurat nå så ser jeg det at jeg har faktisk store muligheter til å gjøre noe helt annet. Vet du, jeg tenkte ikke over det her når jeg sto på replotaet som er over her. Jeg måtte faktisk ta og lage en del spader, for det var faktisk en god del dørt her. Det var det. Den sangen må jeg faktisk ta og plasser ut. Men siden jeg nå har så mange andre muligheter, så skal jeg faktisk ta og så kutte ned trærne her og lage en enda større og kulere vetefarm. Ikke bare en sånn simpel firkantet trærfarm, men en rund og kanskje en oval. Kanskje det. Det har egentlig vært dødskult, spør du meg. Så da må jeg faktisk ta og fjerne alt det her igjen. Det var selvfølgelig ganske trist da, men det går fint. Jeg skal ta og lage en mye kulere, eller jeg kunne faktisk spart det området her, tenker meg om. Men det går bra. Men da tenker jeg at jeg skal ta og begynne her nå. Hvis jeg tar og... Oi, sånn, så her har jeg fått en kappe også. Jeg vet ikke hvor jeg har fått en kappe derfra, men tusen takk for den som gitt meg den kappa. Her har vi selvfølgelig et stort platå. Det var veldig, veldig stort. Oppå det her så kan vi gjøre veldig masse sprøtt og veldig masse kult. Så jeg skal bare ta og lage en blokk her nå, og nå klør det noe helt sinnssykt øye, og fytte katta. Skal vi se, dæven er klødd, og steike. Har jeg fått kløpulver? Har jeg fått kløpulver øye, eller? Steike. Jesus Christ. Det er vondt. Hvis jeg ser meg godt om her nå, så har jeg fått en god del og en god plass til å gjøre det. Så hvis jeg tar og plasser en del tilfelle blokker her nå, rundt her. Sånn, så kan jeg vel ta og lage en ganske fin og oval vetefarm. Den her kjente å bli steinkul. Det er jeg sikker på. Så jeg har ingen mønster før. Det er faktisk første gang jeg lager en sånn her innredning, kan vi godt si det. Jeg tenker å ha inngangen her på siden av den. Så det her er første gang jeg lager en, så ikke ta noe... Ikke ta noe som at jeg liksom har gjort det før eller noe sånt, for det har jeg ikke. Dette er første gang jeg gjør det, og dette er helt ut av min inspirasjon. Det ser ganske rett ut allerede nå. Det ser ganske sånn slappt ut. Det er ikke akkurat den kule stilen jeg ønsker. Det ser super slappt ut. Så jeg skal bare ta og legge meg her nå, så skal jeg bare ta og legge meg og søv, og så skal jeg ta og plaste ut en del mer blokk, så får vi se hvordan dette gjør seg til. Ok, så cobblestone stairs, det er tydeligvis veldig, veldig viktig for å få en veldig, veldig fin kurge på det her. Ikke alt sammen kan bare være cobblestone blocks. Kanskje også noen slabs her også. For å få litt mer bedre detaljer. Der. Den her er kanskje litt for svær. En blokk for stor, eller kan få til å putte ut en stair der. Ja, det ser ganske lovende ut, altså. Det ser ganske bra alle siden her. Det er veldig, veldig detaljert, men jeg synes det så helt kong ut. Jeg synes det så knall ut.
Så oppå toppen her også kan jeg faktisk ta plass ut en stair. Det passer seg ganske fint her. Utsida må jeg faktisk ta og gjøre, ikke akkurat nå, men det må jeg sikkert ta og gjøre en annen gang. Slab der med en som går over. Det blir bra, Fredrik. Det blir kjempebra. Cobblestone stair opp dit. Cobblestone wall opp der. Den er litt for høy, eller den er sånn skal være. Opp dit, sånn. Det blir jo knall, det her blir jo konge. Første gang jeg gjør det, og da er det rått og feil. Det er sånn jeg har en innstilling, jeg. Det er rått og feil første gang man gjør noe ting, vet du. Man er ikke verdensmester i alt. Sånn, der. Og hva skjer det? Forstår vi ikke egentlig ganske rett ut. Synes jeg trenger en del cobblestone walls, det synes jeg egentlig mangler det. Når jeg faktisk tenker meg om, så kan jeg, hvis jeg tar og plasser ut en del cobblestone wall på toppen her, så kan jeg få tatt og plasser ut en del fences på toppen der igjen, så jeg får en liten lysskilde. Men husk å plasse ut en torch på toppen da, når jeg først er i gang. Men når det blir riktig farge det her, det kan vi se på litt nøye etterpå. Her også, det var ikke den. Det var kanskje den der, opp på toppen. Toppers. Og så gjenstår det med vetefarmen. Inn her nå. Trenger en del stairs her, så måtte det se litt bedre ut. Skal vi se, skal bare ta og gjøre det veldig, veldig kjapt. Sånn. Der, det var ikke en stair, det var en cobblestone wall, Fredrik. Der. Litt mer slabs, please. Har jeg mer slabs? Der ikke. Når jeg trenger det, så har jeg det. Supertjene. Der, toppen, toppers, og strøkent. Fint. Ja. Den så vel egentlig også fint. Jeg likte sånne egentlig veldig, veldig godt. Det er noe garantert, jeg er sikker til å lage flere av. Og når jeg hadde passet inn i stilen, det er jeg litt usikker på, men jeg kan ta og prøve å lage litt sånn gammeldags stil på det. We'll see, men det ser vel egentlig ganske strålende ut akkurat nå, sånn som det. Ok, men da må jeg ta og hente hånden min, denne der, og så må jeg faktisk ta og hente vann. Det har jeg ikke, det trenger jeg. Så da må jeg ta og finne iron. Jeg har ikke funnet noen iron i de hula der ennå. Det er egentlig ganske utrolig at jeg ikke har funnet det. Noen sa faktisk det i forrige episode at jeg gikk forbi iron, når jeg var nede her. Så jeg er ikke sikker på om det var... Jeg kan se etter om det var litt iron der. Jeg tror det er kull her, for jeg laget en del torches av det. Her litt mer kull. Jeg tatt av en hull jeg faktisk der. Høyre. Men jeg så ikke noe iron her, altså. Det var ikke noe iron her. Kanskje han har sett feil. Jeg tror kanskje han har ment kull i stedet for. Det kan godt være. Det er jo ikke noe spesielt hula her nå, eller ravina eller noe sånt. Det er egentlig bare en øye til det. Øya har vel egentlig kanskje en inngang til noe item da. De har sikkert ikke det heller, vet du. Det er litt trist at de egentlig ikke har. Det er litt trist. Har ikke det. Folk sier at jeg ikke skal grave rett ned med søren eller man skal ta og gjøre noe. For nå trenger jeg faktisk iron. Nå trenger jeg å lage meg bøtte. Jeg har begynt å grave meg ganske dypt ned her nå. Jeg er ganske langt ned egentlig. Vi er faktisk ganske langt ned, så det skal egentlig være muligheten for meg til å finne noe kull eller noe iron her. Så ja, der da. Søren eller akkurat der som snakker om det, så finner jeg det. Ikke si at det var bare én. Det var ikke én, det var to, var ikke det. Det var bare to stykker. Nei, jeg trenger én til. Jeg trenger én iron til. Det der var egentlig ganske uflaks, egentlig. Jeg vil ha tre, ikke to. Hva skal jeg med to? Jeg vil ikke lage noen TH eller et sverd eller noe sånt. Jeg vil lage en bøtte. Er det sånn slede som jeg spør om? Så synes jeg prøver å lage meg litt langt. Det er supert akkurat. Nydelig. 3, 4, 5. Er det en til nå? 6, da kan jeg lage to bøtta. Strålende. Og så 7. Er det 8? Er det 8? Det er 8. Yeah! Kjempebra. Så når jeg går bortover her, så bare ser jeg på den lille innhegningen der, og farmen bakom der, så synes jeg faktisk det ser ganske bra ut. Den der kanskje litt for tjukk, spør du meg. Men den ser faktisk veldig, veldig bra ut. Det er så kult altså, det er så stilig. Nå må jeg bare ta litt charcoal her, som er laget av tre. Og så skal jeg bare ta og smelte her om til vete, og så tar jeg frem hånden min her. Ja, det blir faktisk kjempebra. Jeg har store forhåpninger og større forventninger til det her. Men det ser ut som det går ganske bra nå.
Så jeg har ikke, jeg orker ikke å telle opp akkurat nå. Jeg skal bare ta og gå litt tilfeldig over her. Så da er vannet på plass, da er det tid for denne Stonehold til å lage litt magi her på bakken. Så da tar jeg bare absolutt alle sammen, alle plassene jeg finner og kan få tak i rundt her. Jeg vet ikke om det er sånn kanskje som blir kult med å få det litt sånn spredt utover. Hvis jeg bare tar og lager for eksempel sånn her, sånn, så tar jeg litt gress kanskje utover her. Nå tenker jeg veldig, veldig mye design egentlig. Det er så typisk med det, at det, jeg vet ikke hva jeg skal ha der å si der. Vet du, jeg går ikke der, vet du, jeg ønsker å ha en produktivt og fin farm egentlig. Så da tar jeg bare og gjør det sånn som det her. Og nå skjer monsteren nå. Halla, her er zombie nummer 1 som går på farmen min, og det er som en bonde, så jeg forbannet på at du skal gå på i farmen min, kompis. Jeg er superforbannet på deg, hvorfor du gjør det. Skal jeg bare skynde meg og søve her nå? Kom igjen nå. Ikke se spawner creepers eller noen skeletten til å nærme meg. Sånn som den her begynner sikkert å brenne. Skal vi se, kompis, da må du vekk. Du også, dere er vel så å si dø ganske fort. Så jeg må bare plasse ut det her, og så skal jeg bruke... Oi, tre stykker, ok, tre stykker, tuller du. Og så har vi en skeletten her også. Hvor er den? Hvor er skeletten? Det er han det var. De to om her også. Ja, klarer ikke jeg, vet du. Begynner å brenne når det er natt. Det er en lys med det. Så plasser jeg ut fruene her, og så må jeg putte litt bånmur på dem så jeg kan vekse, så jeg får enda mer. Det var ikke så veldig bra nytte, egentlig. Det fikk egentlig nesten ingen. Men litt rann i alle fall, så kan jeg ta og breede de første kuene. Supert, så de får lage en barn. Alright, supert. Mission complete. Kjempebra. Jeg klarte jo egentlig det her ganske greit, ja. Jeg synes jo den så ganske heftig ut. Så da må jeg si tusen hjertelig takk for at du så på episoden her av Det Magiske. Jeg håper virkelig du likte den og fant den underholdende. Så det var kjempekult om du kunne klikke en tommel opp og vise din støtte. Jeg har veldig lyst til å fortsette med serien her, og da er det kjempeviktig at du viser din interesse. Jeg håper du finner underholdende, så ta gjerne og legge inn en kommentar. Ta gjerne og klikk på abonner-knappen hvis du ikke har gjort det fra før av. Så får du ha en riktig fin dag videre. Beklager. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.